Begynner. Jeg har vært noe napp på deg. Ja, men det er jo litt problematisk å komme til deg, så jeg kan jo annet. Ja, Du har bare her. Du har Bare mjuk. Du har bare ett ord. Ja, men holde deg, kan jeg godt nøye meg med. Men du driter så mye. Ja, hvordan var den? Helt grei. Ja. Jeg var jævlig stabil for å si det. Ja, så nappen din var så hard, ja. Ja. Ja, det er fisk, og de har vet om pålig også, så du kan bruke. De er så små. Nå er det. Jeg minner faen ikke plass til helvetes vilkorske. Du faen meg så vid. At det var så du... Jeg er faen meg så vid. Ja, du måtte du fremkalle tidligere dårlig hørsel. Hva skal jeg si? At du er på kamera, at du driter deg ut. Ja, du fisker meg. Ja, men faen, du ødelegger frisyren min. Ja, det blir synd at du fant 5 pinn.